Dette er en podcast fra Liverpool supporterklubb Norge. Dette er en Kopite Dokumentar. Jeg heter Mari Lunde, og dette er sangene fra The Kop. Liverpool var en gang i tiden en av verdens mest brukte havner. Byen huset last fra hele verden, og på slutten av 1800-tallet var 40% av verdens handel innom havna på Merseyside. 9 millioner mennesker seilte fra Liverpool til Nord-Amerika, Australia og New Zealand mellom 1830 og 1930 på jakt etter et nytt og bedre liv. Sjømannslivet var hardt. Når sjømennene gikk i land i Liverpool, ville de underholdes, og Liverpool var klare til å levere. Det ble tradisjon, nærmest en plikt, at beboerne skulle underholde de besøkende. Det var alltid noen på jakt etter underholdning, i all slags form. På scenen, i samtalen og på soverommet. På 1900-tallet endret ting seg. Liverpools status som havneby falmet bort, men innbyggernes underholdningsgen ble værende. Den dag i dag er Liverpool så marinert i kultur, og spesielt musikk, at du kan ikke gå gjennom sentrum uten å støte på en rekke talentfulle gateartister. Echo and the Bunnymen, Elvis Costello, The Coral, The Last, The Wombats, The Farm, The Zootons, Atomic Kitten, Cilla Black, Cast, Frankie Goes to Hollywood, Billy Fury, Jerry and the Pacemakers, Lightning Seeds, Space, The Beatles. Det er bare noen av bandene og artistene som stammer fra Liverpool. Og selvfølgelig har musikken hatt en påvirkning på fotballen. Daniel Nicholson er en av grunnleggerne av Boss Night. Her forklarer han mer om forholdet mellom The Kop og musikken. Music has played a massive part of LFC terrace culture for the past 60 years. For the start of this, we need to go back to the early 1960s. Back then, football wasn't known for singing, but at Anfields, something special was happening. As a city, Liverpool was at the forefront of a new popular culture. Spearheaded, of course, by the Beatles, but also supported by other acts like Jerry and the Pacemakers, The Searchers, Freddie and the Dreamers. The sound of Merseybeat was reverberating around the world. Liverpool was the centre of the universe all of a sudden. And this influence soon filtered onto the Kop. Before matches, the top 20, which was dominated by local bands, would be played, and the fans would sing along. They'd then begin to change the words as the match started into terrace chants. And this influence has never, ever gone away. We go into the late 70s and the early 80s when many of the younger Kopites then had migrated to the Annie Road and were amongst the first casuals, as they were called in the country. Music formed a backdrop to these days out. This time, it was local new wave bands like Echo and the Bunnymen and the Teardrop Explodes that would provide the soundtracks to a day out. Into the 90s, some of the biggest bands to come out of our city, such as Cast, The Farm, Space and the Lightning Seeds, contained match-going Reds. There was a real strong influence. And to this day, amongst local hardcore, music and football go hand in hand. If you get on any coach to an away game, and what's being played over the radio is really important. There'll always be one or two people that'll bring a CD along, or Bluetooth the phone and be in control of the music. You stop off at a pub on the way to an away game, and certainly the first thing I'd be looking for is a jukebox. In fact, for me, an ideal day out would be going to the game in the afternoon and then to a gig in the night. And I can guarantee that I'd see a lot of the same faces at both. Nesten hver eneste suksessfulle fotballsesong Liverpool har hatt, har vært assosiert med en sang. Året You'll Never Walk Alone ble tatt inn i varmen på The Kop i 1963, vant Liverpool serien for første gang siden 1947. I 2018 var det slageren Allé, Allé, Allé som må kunne sies å ha hjulpet laget helt til Champions League-finalen i Kiev. Og i 2005 var det Johnny Cash sin Ring of Fire som tok laget helt til topps i Europa. Og Campione i 2007, Three Little Birds ble soundtracket i 2016, og i 2019 blomstret sanger om Virgil van Dijk og Roberto Firmino.
Senere i episoden skal vi ta en titt på noen av The Cops mest kjente sanger, og hvordan de endte opp på tribunen. Men først, hvordan beskriver man lyden fra The Cop? Cop is unique, it's confident. We're there to show our team that we believe in them. It's original, we never copy. If another English club has done it first, then chances are we won't be interested. It's funny. It's a bit of a stereotype and a cliche, but it's true. The Cop embodies that quick wit of Scousers, and that often comes across in the very spontaneous chants that can happen. It's fair. It can and will put down players and opposition fans, but it seldom goes too far or with that real viciousness that other supporters may demonstrate in their songs. And it's organic. Supporter culture has got to come from the ground up. If the club, for example, tried to organise a mosaic or give us some flags, we wouldn't have it. And if someone tried to introduce a new song in a very organised way, people would rebel. Atmosfæren på Anfield verdenskjent, men noen tilreisende bortesupportere mener den litt oppskrytt. Supportere av lag som Wolves, Leicester og Crystal Palace for eksempel synger ofte «Where's your famous atmosphere» når de kommer på besøk til Anfield. Og de har et poeng til tider, for Liverpools bortskjemte supportere ofte en kamp 3:00 på en lørdag mot West Bromwich en litt halvhjertet affære. For at Anfield-publikummet skal hevde seg, man ofte avhengig av at det skjer noe på banen. Kampgående Liverpool-supportere tradisjonalister. Det dyrkes en organisk atmosfære. Ingen skal stå med ryggen til banen med en ropert og fjernstyre hva som synges på The Cop, som man ofte ser andre steder i Europa, Sør-Amerika og i MLS. Det skal ikke noen trommer inn for å holde rytmen, selv om det kan høres bra ut andre steder. Stemningen dirigeres helst av kampforløpet. Hvis Salah kommer til en kjempesjanse, runger hyllesten av den egyptiske kongen over stadion. Hvis Andy Robertson går på et raid eller rydder opp i en farlig angrep, brøles det «Oh, Andy, Andy!» Og hvis en katt forviller seg inn på banen, kan de kjente attack-attack-ropene erstattes med a cat, som mot Tottenham i 2012. Hvis det går 10-20 minutter uten en eneste sjanse, sklitakling, hårreisende dommeravgjørelse eller noen som helst form for temperatur, dabber det fort av på tribunen. Da tidligere Liverpool-manager og trener Joe Fagan ba Tommy Smith om å start a fight Smithy under en meningsløs treningskamp i Benidorm, da Fagan følte både spillere og supportere var slappe og ikke tok kampen seriøst nok, fikk en kompromissløs sklitakling satt sinnene i kok på både banen og tribunen. Og plutselig ble det fart i sakene. Liverpool vant kampen mot spanjolene, som visstnok jobbet som servitører til vanlig. Det trenger ikke alltid være en takling eller en sjanse som vekker supporterne. Da Luis Suárez spilte i den røde trøya, ble han ofte et offer for sitt dårlige rykte. Og dommerne hadde veldig vondt for å dømme i hans favør. I hvert fall føltes det ofte sånn for oss på tribunen. Da han endelig fikk et frispark i kampen mot Reading i 2012, feiret hele stadion som om det var en scoring. You'll Never Walk Alone en sentral del av kampdagen på Anfield. Et par minutter før avspark, mens spillerne spretter rundt på banen for å holde kroppen varm i bitende Merseyside-kulde, pumpes Jerry and the Pacemakers velkjente noter ut av høyttaleranlegget. 50 000 stemmer synger med, mens røde og hvite skjerf danner et lappeteppe over tribunene. Det låter så inderlig, så mektig, som om det betyr liv eller død for de fremmøtte. Låta en sang om utholdenhet, om å finne håp og viljekraft i motgang. Med en blanding av en bønn og et brøl samles troppene, og det manes til kamp. You'll Never Walk Alone skrevet av Richard Rodgers og Oscar Hammerstein for musikalen Carousel,
som ble sluppet i 1945. På denne tiden var det vanlig at flere artister spilte inn sine versjoner av kjente sanger. You'll Never Walk Alone ble blant annet coveret av Frank Sinatra, Roy Orbison og Elvis Presley. Men den mest kjente innspillingen står Liverpool-bandet Jerry and the Pacemakers for. Jerry and the Pacemakers ga ut deres versjon i oktober 1963, men låten ble spilt inn 3 måneder tidligere. Ifølge forsvarsspiller Tommy Smith ga Jerry Marston en utgave av sangen til Bill Shankly på en pre-season-tur den sommeren, og Shankly elsket det han hørte. Shankly gjestet radioprogrammet Desert Island Discs på BBC i 1965. Der ble han bedt om å velge 8 innspillinger som han ville ha med seg på hvis han ble strandet på en øde øy. Han valgte You'll Never Walk Alone som en av sine låter. Liverpool spilte FA Cup-finalen mot Leeds United kort tid etter radioprogrammet, og dette er det første TV-opptaket hvor man kan høre sangen sunget på tribunene. Kommentatoren refererer til sangen som Liverpools signature tune, noe som tyder på at sangen allerede da var en del av Anfields kamprituale. The Liverpool signature tune of Will Never Walk Alone, rising from the terraces. This is Callaghan. Sangen ble sunget vesentlig saktere på denne tiden. Langt mer høytidelig og sakralt enn sånn som vi kjenner den i dag. Vi har ikke klart å finne noen opptak av første gang sangen ble spilt på stadion, men den ble definitivt spilt på Anfield 19. oktober 1963, da den hadde nådd topp 10. På den tiden spilte Anfields DJ topp 10-lister før avspark, og The Cop sang av full hals. Herlige videoopptak fra 60-tallet viser The Cop synge med til The Beatles og Cilla Black, sveiende side til side som en bølge. Det var så mange Liverpool-band og artister på listene at hitparaden heller ble en feiring av lokalkulturen. 2 uker etter at You'll Never Walk Alone kom inn på hitlistene, 29. oktober 1963, nådde den førsteplassen, bare noen dager før en kamp mot Leicester. Dette var nok første gang låta ble spilt sånn som vi hører den i dag, rett før avspark. Låta holdt seg på førsteplass i 4 uker, og 9 uker på topp 10 totalt. Men Liverpool-supporterne var ikke klare for å gi slipp på den da den forsvant ut av listene, så de fortsatte. 57 år senere har de heller ikke sluttet. Det er flere fotballklubber som har You'll Never Walk Alone som sin spesielle sang, sin hymne. Og den evinnelige diskusjonen har gått om hvem som egentlig sang den først. Merkelig nok er You'll Never Walk Alone hymnen til Jørgen Klopps 2 tidligere klubber også, Borussia Dortmund og Mainz. Ingen av oss kan vel glemme Europaligakampene mot Dortmund i 2016, både hjemme og borte, hvor både røde og gule sang sammen før avspark. Like fint ble det da Liverpool møtte Celtic i UEFA-cupens 5. runde på Celtic Park i mars 2003. Jerry Marston sang, og supporterne sang med. Marston har kalt det for hans favoritt av alle hans fremførelser av låta. Det kan føre til heftig debatt når man hardnakket påstår at Liverpool startet trenden med å synge sangen før kampstart. Celtic vil gjerne ha denne æren, og selv United-supportere hevder at den dukket opp på Old Trafford før Anfield. De skal ha sunget den i en periode etter München-ulykken. Og det er ikke helt utenkelig at de gjorde det. Dette var tross alt noen år før sangen ble assosiert med Liverpool, og låta var allerede en hit fra musikalscenen. Men de gjorde den i hvert fall aldri til sin klubbsang. En vanlig misforståelse er at det var Celtic som startet det hele, og at Liverpool fulgte etter. Men det finnes ingenting som tyder på at Celtic var tidligere ute. Mest sannsynlig var Liverpool først til å gjøre den til sin hymne. Celtic, som reiste til Anfield i 1966 for semifinalen i Europacupen, fikk garantert høre låta før avspark. Antageligvis tok de sangen med seg hjem til Glasgow etter det. Dreams and songs to sing of the glory round the fields of Anfield Road.
Fields of Anfield Road en av de mest populære sangene på Anfield, og den klarer gang på gang å dra i gang supportere av alle aldre og av alle nasjonaliteter. Refrenget synges flere ganger i løpet av en kamp. Når den ljomer over stadion den en hyllest til klubbens imponerende historie og herrene bak suksessen. Det føles som den alltid har vært en del av repertoaret, men det var faktisk en tid før man sang om The Glory Around the Fields of Anfield Road. Sangen bare ungdommen i forhold til You'll Never Walk Alone. Drar du innom Flanagans i Matthew Street, eller noen av de andre irske pubene i byen, for å høre musikk en fotballhelg, så det ikke Fields of Anfield Road du får høre. Låten blir nemlig sunget til melodien av en kjent irsk folkesang. Fields of Athenry, skrevet og komponert av Pete St. John, handler om en ung mann ved navn Michael, som havner i trøbbel for å ha stjålet mat til familien sin under hungersnøden i Irland. Han blir røsket bort fra sin kjære Mary og deres felles barn, og plassert på en båt mot en straffekoloni i Australia. Låta ble omfavnet av Irland-supportere under VM i Italia i 1990, og fant så sin vei til tribunene på Celtic Park tidlig på 90-tallet. Ifølge en dokumentar på irske RTE stammer Liverpools omskrivning av sangen til midten av 90-tallet. Irland spilte en kvalifiseringskamp mot Nederland på Anfield før EM i 96. Stadion var naturligvis stappfull av irer, men også en del skausere. Liverpool har tross alt en god del innbyggere med irske aner. Fields of Athenry ble sunget flere ganger av Irlands supportere, og da irene reiste tilbake over Irskesjøen, ble tonene fra Athenry værende igjen på The Cop. De første 2 versene ble skrevet av Heighton-mann og livslang Liverpool-supporter Gary Ferguson i 1996, som vi supporterklubben pratet med for noen år siden. Han hadde latt seg imponere av Celtic-supportere og lyden akkurat den sangen genererte. Så han satt oppe sent en kveld og skriblet ned noen ord. Samtidig var Ferguson bekymret for den dårlige atmosfæren han opplevde på Anfield, og han ønsket en låt som kunne lage liv på tribunene. Datteren hans printet ut 50 kopier av sangteksten som han tok med seg på en bortekamp og delte ut til kameratene på minibussen de tok til Sheffield. Første gang den ble sunget var på bortekampen mot Sheffield Wednesday i januar 1996. De 15 som var ombord på minibussen var fullt dedikerte til sangen. Før kampen så hadde de også møtt rundt 40 andre Liverpool-supportere i en pub utenfor Sheffield. De var en annen gruppe som fulgte laget overalt. De lærte seg sangen og var med på å prøve å få den i gang. Sangen slo ikke så godt an på tribunen den dagen, men de holdt fast ved den. Helgen etter, under en FA Cup-kamp mot Shrewsbury, prøvde de igjen til bedre resultater. Og sangen spredte seg kjapt og naturlig. Ferguson kjenner mange Liverpool-supportere, og vennene hans kjenner enda flere. Og teksten ble spredt. Sangen var lenge den man hørte flest ganger i løpet av en kamp. Og selv om nyere sanger har tatt over populariteten, du alltid garantert et par gjennomganger av Fields i løpet av en kamp. Like sikkert som at You'll Never Walk Alone skaper allsang før avspark, det at fraksjoner av The Cop prøver å sette i gang Every Other Saturday tidlig i kampen. Til litt varierende hell. Tekstunge låter gjør det sjeldent bra på Anfield-tribunene. Resultatet blir langt bedre på bortekamper, hvor en mer samlet kjerne kjenner til de fleste sanger og tekster. Every Other Saturday synges også på Ibrox for Rangers og Windsor Park for den nordirske klubben Linfield FC. Da Jamie Webster spilte inn en versjon for LFC TV som tok av på Twitter, kokte det over for skottene, og diskusjonen om hvem som sang låta først blusset opp igjen. Men det ingen tvil om at Rangers var først. Sangen stammer tilbake til 60-tallet og Glasgow, da mange Rangers-supportere jobbet på havnene ved River Clyde. Havnearbeiderne tok en halv dag annenhver lørdag for å rekke Rangers-kampene på Ibrox.
Komikeren og Rangers-supporteren Lex McLean spilte inn låta på 60-tallet, og i sangen nevnes mange av Rangers spillere fra treble-sesongen deres i 1963-1964. Senere ble låta altså adoptert av Liverpool-supporterne på The Kop, men akkurat når og hvordan det skjedde er litt vanskelig å se helt sikkert. Men det finnes noen små spor i teksten. Låta inneholder blant annet disse fine linjene. When we won the European Cup in Rome, like we should have done years before. Her refereres det naturligvis til Europacupfinalen i 1977, og senere trekkes Kenny Dalglish frem, som heller ikke kom til Liverpool før i 77. Sangen som vi kjenner den i dag kan tidligst ha blitt sunget på Anfield i 77-78-sesongen. Liverpool og Rangers har møttes veldig få ganger og aldri i offisiell sammenheng. Men i 1981 spilte de en vennskapskamp på Ibrox. Da sto blant annet Dalglish for ett av målene i 2-0-seieren. Det er mye mulig at de tilreisende scouserne hørte Every Other Saturday og tok den med seg tilbake til Merseyside i ny forpakning. Siste del av låta handler om King Kenny og går til melodien My Mammy, som ble gjort kjent av den amerikanske sangeren og skuespilleren Al Jolson. Han ble på sin tid kalt for The World's Greatest Entertainer, og er kanskje mest kjent for sitt bruk av blackface. Jolson brukte den kontroversielle teatersminken i hele sin karriere, inkludert i filmen The Jazz Singer, hvor sangen My Mammy var med. Apropos teksttunge låter. En av The Kops fineste og lengstlevende låter er sangen om unge Scouser Tommys triste skjebne. Et par ganger i løpet av en kamp hører man de velkjente tonene av Poor Scouser Tommy. En tekst stappfull av følelsesmessige assosiasjoner til krig, tapperhet, lojalitet og død. Ikke alle på stadion kan teksten, og dessverre synges den ofte i et heidundrende tempo som gjør det umulig for alle å henge med. Men når Kopkoret når tredje vers og Oh, I am a Liverpudlian ljomer ned fra 305 og til de andre blokkene, er budskapet uomtvistelig. Poor Scouser Tommy er hovedsakelig basert på to melodier, Red River Valley og The Sash My Father Wore. Det er litt kontroversielt, siden The Sash My Father Wore er en nordirsk loyalistlåt som hedrer King William of Orange sin seier over katolikk King James av England og Irland i 1691. I'm a loyal Ulster Orange man, just come across the Låten sea. er populær blant Ulster-lojalister og medlemmer av Oransjeorden, men også i deler av Skottland hvor Rangers-supportere, som er protestanter, var de første som tok den i bruk på tribunene. Men det er nok få supportere på The Kop som tenker over dette, og religiøs splittelse er en relativt fjern problemstilling blant Liverpool-supportere. Deler av låta spredte seg for første gang over The Kop på 60-tallet, men har blitt gjort om i senere år. Det særste-delen av låta, som inneholder Oh, I am a Liverpudlian-delen, oppstod på 60-tallet, mens Red River Valley-delen, som er Let me tell you a story of a poor boy, osv., ble lagt til på 70-tallet. Etter at Everton fikk juling i 1982, hvor Ian Rush sto for 4 av nettkjenningene, ble en 18. epilog lagt til i låten. Etterfulgt av All You Need Is Rush til melodien av All You Need Is Love. Sangene hver for seg er inspirert av sanger som ble sunget i puben i Skottland og av Rangers-supportere, men å slå de to sangene sammen kan The Kop ta æren for. Og kombinasjonen er det som gjør låta til det den er i dag. En av Anfields aller fineste sanger. Tommy er ikke en ekte person, men en figur som fungerer som en hyllest til de scouserne som ble sendt i krigen. Tommy er et kallenavn på en britisk soldat, på samme måte som Bobby er et kallenavn på en britisk politibetjent. Teksten handler om Tommy, en ung scouser som må reise i krigen for å slåss for kongen og fedrelandet mot nazistene. Uheldigvis blir han skutt i sanddynene, og mens han ligger for døden med blodet strømmende ut av hodet, ytrer han sine siste ord, en kjærlighetserklæring til Liverpool. Oh, I am a Liverpudlian, I come from the Spion Cup. Han lover evig troskap til Liverpool Football Club på dødsleiet. Hans bunnløse støtte til fotballklubben har vært et av livets nøkkelpunkt. Det er en tragisk historie, men den settes pris på av alle supporterne. Akkurat hvem som har skrevet teksten har vist seg ganske vanskelig å finne ut av. Kanskje fordi sanger ofte blir til når supportere står sammen på tribunene, eller tar en pils i puben før eller etter kamp, og forslag til tekstlinjer blir slengt seg imellom.
Mange kokker, mange som skal krediteres. Men det vi vet at tekstene ble printet ut og delt ut på puber, utenfor stadion og på togene til og fra bortekamper. Forumbrukere forteller om sangtekster som ble delt ut ved telleapparatene til The Kop før kamper i 1975. Om hundrevis av flygeblader som blaffret i vinden utenfor Wembley før Europacupfinalen i 78. Om stappfulle puber hvor låten gjallet gjennom rommet, og de som ikke kunne teksten dro frem penn og papir og fikk de andre til å skrive den ned. Om en feiloppfattet sangtekst som ble delt ut på toget fra London til Liverpool, hvor den beste misforståelsen linjen Where the flies flew around in the thousands, som ble til Where the pies swam around in the crossroads. Swift orders pass as the land operations get underway. The men of the armored corps are ready, and officers check last-minute details. And reinforcing the troops already in the forward positions, an endless stream of lorries flows through gaps in the wire, into the no-man's land of the Libyan desert, into battle. Og så hopper vi inn i et vepsebol. Med en så lang og komplisert tekst følger det noen uenigheter, og kontroversen dreier seg rundt andre linje av andre vers. While the battle it started next morning, under the Libyan, Arabian, eller radiant sun. Libyan sun, Arabian sun og radiant sun. På The Kop i dag hører man en fusjon av Libyan og Arabian, med en liten dash av radiant. Det mest vanlige er nok likevel Arabian, men hva er riktig? Det er ørkenkrigen under andre verdenskrig det blir sunget om. Krigen ble kjempet i ørkenen i Libya og Egypt, en kamp mellom den 8. armé, som var de allierte, og det tyske Afrikakorpset, som var nazistene. Og mot de to sidenes felles fiende, det kompromissløse ørkenlandskapet. Var det noen skausere involvert i den hovedsakelig skotske Highland Division som det synges om? Jepp. Liverpool Scottish er en infanteribataljon som under andre verdenskrig ble en del av skotske Cameron Highlanders, som igjen slåss sammen med den 8. armé i Nord-Afrika under ørkenkrigen. Derfor, skal man være helt nøyaktig, er nok Libyan sånn det riktige. Men Libya er en del av den arabiske verden, og Sora er radiant, så alt er egentlig godkjent. Og hvis man vil passe inn med flertallet på The Kop, så er det sikreste kortet å synge Arabian sånn. L'estate sta finendo e un anno se ne va. En italiensk diskolåt ble soundtracket til Liverpools 2017-2018-sesong. Liverpool elsker disco, så helt overraskende var det ikke. Dette var fotballsangen som infiltrerte røde hoder, hjerter og Facebook-oppdateringer gjennom hele 2018. Den ble Liverpools uoffisielle Champions League-sang og er fortsatt den mest populære sangen på Anfield. Det startet i Porto. En gruppe på rundt 30 unggutter sang og hoppet rundt under tribunen mens de sang ordene til Ale, Ale, Ale. En kompis av Liverpool-musiker Jamie Webster snudde seg til han og sa «Du må spille den så fort som mulig». Den sangen kan bli årets Ring of Fire. Ring of Fire ble Liverpools uoffisielle hymne under Champions League-eventyret i 2005. Kanskje kompisen til Webster var synsk. Etter hjemmekampen mot Newcastle den 3. mars på Halfway House valgte Webster å prøve. Publikum var akkurat der jeg ville ha dem. Det var en gruppe med unggutter ganske langt foran som kanskje kunne sangen. Bakerst i lokalet var mine venner som definitivt kunne sangen. Så det handlet bare om å få de i midten med på notene, fortalte Webster. Og det tok ikke lang tid før hele puben klappet, hoppet, sang og sto på bordene. Da jeg kom til Ale, Ale, Ale-delen, begynte jeg å hoppe med gitaren. De foran og bak i lokalet hoppet, og de litt eldre i midten hang seg på. Jeg spilte den i 10 minutter sammenhengende. Det var smittende. Til tross for at de fleste antageligvis assosierer sangen med Jamie Webster, er Webster selv nøye med å gi takk til de to unge låtskriverne, Phil Howard og Liam Malone. I LFC-TV-dokumentaren Shevchenko Park, A Boss Session, forteller de to unge guttene om hvordan de kom opp med sangen. De satt på YouTube og så på tribunesanger da en portosang dukket opp som neste forslag. Phil Howard tenkte at Liverpool måtte lage sin versjon av sangen, fort som fy, før noen andre engelske klubber tok den. Sammen med Malone skrev de en tekst om Liverpools historie og med verselinjer fra andre Liverpool-sanger. Med en plattform som Boss Nights og ikke minst Halfway House hadde Webster et godt utgangspunkt for å få spredd låten. Han hadde som mål at sangen skulle hjelpe laget og at den skulle være en Liverpool-sang innen neste Champions League-kamp.
Videoer fra Halfway House spredte seg som ild i tørt gress, og kjapt ble det en sang alle Liverpool-supportere kunne. Det ble helt klart på Old Trafford den 10. mars, hvor den tok bort supporterne til et annet nivå, til tross for tap. Under lokken etter kampen ble den sunget om og om igjen. Samme kveld var det en Boss Night-konsert i District, et varehus like utenfor sentrum. At det ble tap mot erkerivalen var det absolutt ingen som brydde seg om i det røyklagte rommet. Ligaen var ikke så viktig lenger. Det var fullt fokus på Champions League. Politiet kom, og Boss Night ble nødt til å stenge. Og igjen, dette var etter et tap. Webster klarte målet sitt. Da Manchester City kom på besøk tidlig i april, i Champions Leagues kvartfinale, hadde sangen for alvor fått fotfeste. The Cop, Annie Road, Mainstand og Kenny Dalglish Stand, alle svingte skjerfen over hodet. Noen dager før finalen i Kiev ble sangen gitt ut som en single med alle de inntekter til den lokale veldedige organisasjonen An Hour for Others. Sangen endte opp på topp 40. Den var faktisk innom 5. plassen dagen den ble gitt ut. Den lå over Drake, noe jeg synes smakte veldig godt da jeg hater den musikken der, fortalte Webster til oss. Hadde resultatet blitt annerledes den kvelden i Kiev, hadde han antageligvis klatret til 1. plassen. Napoli var de første som tok sangen til tribunene. Deres versjon heter Un giorno al improviso, som jeg sikkert uttalte helt feil, men som kan oversettes til en dag plutselig. Selve melodien stammer tilbake til en italiensk diskosang fra 80-tallet, L'estate sta finendo, av den italienske diskoduoen Righiera. Og det igjen uttalte jeg nok helt feil. Men etter at Liverpool tok sangen til England, har flere og flere lag laget sine versjoner. Blant andre Manchester City. Manchester City sin versjon handlet utelukkende om Liverpool, og de sluttet å synge den så fort Liverpool vant finalen i Madrid i 2019. Få Liverpool-spillere har vel hatt en så god første sesong som Mo Salah. Han skåret 32 ligamål for Liverpool i 2017-18 og 44 mål totalt. Og sangene om egypteren blomstret på tribunen, spesielt én. Sangen vokste frem på puben Halfway House igjen, hvor Jamie Webster ofte spiller etter kamp. Han putter et Liverpool-preg på de fleste sangene han spiller. Også blant andre The Day We Caught the Train av Ocean Colour Scene har fått Salah-behandlingen til nydelig resultat, uten at versjonen har kommet seg ut av Halfway House og Boss Night til tribunen. Men tilbake til Egyptian King. I midten av januar 2018 la en Twitter-bruker ut en video fra Halfway House som gikk viralt med 6000 delinger, 13 000 likes og 600 000 views. Liverpool hadde nettopp slått Manchester City 4-3 i en forrykende kamp på Anfield, og det var mildt sagt god stemning på puben. I neste kamp møtte Liverpool Swansea i Wales, og dette var første gang man så vidt kunne høre sangen på tribunene. Hadde kampen endt i Liverpool-seier eller bydd på en Salah-skåring, kunne det nok blitt høylytt, men det uteble. Det var først en midtukekveld i Huddersfield den 30. januar 2018 at sangen tok over hele den store borteseksjonen. Fra dette øyeblikket har Salahs sang vært fast inventar når Liverpool spiller kamp. Salahs sang synges til melodien av James sin slager Sit Down. Når sangen synges på Anfield, kan det ofte høres ut som at de syngende ikke kjenner helt til originallåta. Men fotballsupportere er ikke kjent for å være i besittelse av absolutt gehør. Og da kan det bli vanskelig uten James eller Websters ledende gitarpludring.
James ironisk nok et Manchester-band som oppstod på 80-tallet, men som virkelig fikk fart på sakene som en del av Manchester-bølgen på tidlig 90-tall. De også kjent for låter som She's a Star, Blade og naturligvis Sit Down. Sit Down ble spilt inn på slutten av 80-tallet, før en ny og mer radiovennlig versjon ble sluppet i 1991. Da de spilte inn den første utgaven av låta, fikk de samtidig inn nyheter om tragedien på Hillsborough, hvor 96 Liverpool-supportere mistet livet. Nyheten gikk sterkt inn på dem, og den første versjonen en sensitiv og sårbar versjon. Neste innspilling et par år senere ble mer hardtslående, og står i kontrast til sangtekstens sårbarhet. Låta ble en suksess, men den nådde aldri førsteplassen på singellisten i Storbritannia, og måtte ta til takke med 3 uker på andreplass. I 2013 ble låta stemt frem til en 4. plass over de beste sangene som aldri nådde nummer 1. Tim Booth bandets eksentriske vokalist. Han og resten av bandet har innrømmet å være veldig beskyttende overfor Sit Down, og har tidligere stanset blant andre reklamer i å bruke sangen som betyr så mye for fansen. Men en av verdens beste fotballspillere skal få den, sa Booth til liverpoolfc.com før Champions League-finalen i Kiev. I det samme intervjuet minnes Booth en konsert i Royal Court i Liverpool kort tid før Sit Down ble utgitt. Midt under fremførelsen av låta røyk plutselig gitaristen en streng. Mens gitaristen fikset en ny gitar og musikken bremset ned i volum og tempo, tok publikum over syngingen. Det ble høyere og høyere, og vi sluttet å spille og ble stående og lytte. Det varte i omtrent 4 minutter. Det var første gang James hadde opplevd allsang på den måten. At det skjedde til Sit Down i Liverpool ganske spesielt med tanke på hvilken status låta har her den dag i dag. Samme sesong som Salah slo gjennom på Anfield, bestilte Jørgen Klopp en sang til Roberto Firmino, og The Cop lyttet. Låta dukket først opp blant The Traveling Cop i Paris i november 2018 i forbindelse med Boss Night-eventet før PSG-kampen i gruppespillet i Champions League. Videoene viser usikre sangstemmer som prøver seg frem i det sakte tempoet den egentlig skal synges i. Derfra spredte den seg sakte på sosiale medier. Den ble sunget på Boss Night-eventet etter Merseyside Derby i starten av desember, og den kunne høres på bortebaner og så vidt høres på The Cop mot blant andre Manchester United i desember 2018. Men det var på bortekampen mot Brighton i januar det virkelig tok av. Videoer fra The Amex viser en vibrerende borteseksjon som ikke vil gjøre annet enn å synge sin hyllest til den populære brasilianeren. Og da var det gjort. Det mulig deler av teksten plager brasilianerne litt. Si Senor tross alt spansk, og i Brasil prater de portugisisk. I sangens barseltid prøvde entusiaster å rette opp i glippen, men det var for sent. Det spanske innslaget kommet for å bli. Hvorfor låtskriverne valgte Si Senor har nok sammenheng med originallåtens opprinnelsesland, Argentina. Fotballsangen inspirert av den fantastiske River Plate-sangen De la mano del muñeco, som handler om Copa Libertadores-seieren deres i 2015, som sendte dem til VM for klubblag i Japan. Melodien stammer fra den argentinske popartisten Fito Páez, og låta heter Y da la alegría mi corazón. Hør på dette. I dag blir sangene som synges på The Cop ofte kjente via Jamie Websters gitar og hans fremførelser på det tidligere veldig undergrunnseventet Boss Nights, som nå de fleste kjenner til. Boss Night came out of a fanzine that we used to do called Boss Mag. Boss Mag was a traditional black and white fanzine. It was £1. It was sold at the match. It covered home and away games, sort of the culture around
going to and from games and everything that happened around it, not so much on the pitch stuff. It covered music, it covered the city of Liverpool, and because we were so ingrained in that sort of going out culture as such and music, it just made sense that we put on a gig as well. We had loads of mates in bands, we were writing about those bands. And we put on our first night after a home match, which loads of people came to. It was rammed and everyone had a good time and said, why don't you do more? So we started doing that in around 2012. We were hosting gig nights, essentially, putting bands on to begin with. Although it was tied to the fanzine, it wasn't so much a Liverpool FC thing. It was more gigs on a Friday night, Saturday night of bands we liked, essentially. In around 2013, 2014, we had a load of Sunday games in the UEFA Cup, as a result of being in the UEFA Cup, rather. And we thought we'd come up with something called the Boss Sunday session. We thought we'd come up with a sort of afternoon gig type thing after a match on a Sunday. You could come into town. It was free entry into a bar where we put on some musicians and we could all have a drink and listen to good music. That evolved very quickly and snowballed with people like Mark Frith, Tom Niblock, Ian Prowse. Then a very young Jamie Webster came on the scene, and things really took off. The nights became really popular. We moved around different places in town. The Sundays were soon dropped and we started doing them after selected home games at any time, and loads of fun was had by everyone. Things got so big in the end that we pretty much ran out of places we could use in town, and we ended up going on the outskirts of the city centre to the Baltic Triangle, to a warehouse, a place called District. Whereas maybe other places in town didn't quite get what we were trying to do, District was and still is headed by Jane Casey. Jane is really famous for being involved in the new wave scene in the late 70s, early 80s in Liverpool. She was one of the original punks. She then went on to be involved with Cream and the Capital of Culture year. And she really understood what we were doing and what we were trying to achieve with these nights, which was just being a get-together for our mates and just really marrying up football to music. So for many years, we had our home in District. These nights that we did didn't happen after every game. There was maybe 4 or 5 of them a season. It was free to get in, and essentially it was just a good place for people to come and gather and have a laugh with the mates and as I say, listen to really good music. Of course, with it being so much linked to the match and football, of course, songs would start. So you'd see, I don't know, Jamie Webster playing James Sit Down, a cover, and all of a sudden the crowd would start singing Mo Salah, Mo Salah, and then the next week that would appear on the cop, and that's happened to a fair few songs. It's nothing actually to do with Boss as such, the way this has come about. Boss is just the platform where it's happened, and I guess even Jamie would say, he's just the guy with the lad standing up with the guitar. It's the people being there and getting involved and singing back at him that gives him the energy, and vice versa, and it just creates this fairly unique culture, I guess, where we're just things are happening, and during all this, it's just a laugh, it's just a drink, and music is still central to it. It's not so much about going into a place to sing the songs that you've just been singing on the cop. It's about hearing the music we play. It's about the local music, the indie soundtrack. It's almost like an indie disco in a way.
And it's just great the way that people have really embraced that culture. It's great that we can take these gigs and events around the world now. And when we turn up in a city and do this, and we really have been all over, it's about bringing what we've created in that warehouse in town to the fans in Dublin or America or Dubai or whatever it is that we've turned up. That's what it's about. It's not trying to pander to the city we're in. It's about bringing what we do in district to them and helping them be a part of that sort of local supporter culture. I'm not sure any other set of fans has a culture that is so entwined with music as we do. I'm not saying that other fans don't pair up music and football. They of course do. Every team sings. And you only need to go to a gig in the UK and look around at what people are wearing and seeing sort of gangs of lads congregated together. And you know the match goers. You know, I think back to the Stone Roses reunion gigs a few years back, and they were full of pockets of football lads from teams across the country. Then you go to a Cortina's gig or a Jerry Cinnamon gig or something, and it's exactly the same. And I reckon sort of on the terraces, Man United's hardcore is probably the closest to us. You see it in their matchday culture, in the songs they sing and what's on their flags. You know, it's very, very influenced by the Manchester music scene. But I don't think there's anyone that's quite at the sort of level that we've been at over the years in terms of the relationship between football and music. In terms of what we do at Boss, I don't think anyone else has done it or even tried. I think a lot of fans, or other fans, sneer at it. But it's important to realise that there wasn't some light bulb moment one day where me or anybody else said, I'll tell you what, let's do some LFC gigs and all sing football songs. So that didn't happen. It didn't happen like that. This happened over a number of years. If none of that would have happened, for example, say in Shevchenko Park in 2018 in Kiev, someone rolled out a young lad and went, there he is, Jamie Webster, here you go. He's going to play some songs. I reckon the fans would have booed. Because it's important that things are organic and authentic, and that takes time. It requires that buy-in. It takes time for people to understand. You know, like to Jamie, he was and still is, of course, a match goer. So people bought into him and supported him, and I think people supported us as Boss, you know, for that same reason. So it takes time, and I think, you know, without blowing our trumpet too much, as Liverpool fans, because for me this has never been about Boss or Jamie or even any of the performers in a way. You know, it's about the actual fans. I don't think anyone else has sort of been able to replicate it, like our supporters have. Ingen andre klubber gjør det som Liverpool. Anfield-publikummet har vært svært delaktige i noen av Liverpools største seire. Nå skal Liverpool spille kamper for tomme tribunen på grunn av den pågående pandemien. Det kommer til å bli rart å se laget komme ut på banen uten å høre ropene om Champions of Europe, og se Firmino briljere uten å høre Si Signor, og se Klopp feire en seier ved å slå 3 ganger ut i lufta mot en tom tribune. Men en vakker dag skal vi igjen stå på tribunene og synge sanger. Og kanskje har vi da en ny ligatittel å synge om.